thinking of her who had you before. Were you as good as we are? Do you remember? Did you love her the way you love me? Is there a chance that there might be traces of her that you carry under the kampanjer, aktiviteter, også konkurranser blant våre ansatte på stadionet. Det som var spesielt i fjor i forbindelse med ny stadion på Bislett, det var jo at vi også lanserte i Europa, i et pilotmarked i Norge, et nytt stasjonskonsept som heter On The Run. Og dette var en måte for oss å gjøre det landskjent og også verdenskjent. Og